Og til slutt så dediserte jo du den siste brilleepisoden forrige sesong til din far som døde for 10 år siden. Hvorfor gjorde du det? Jeg følte at det var... Ja, hvorfor gjorde jeg det? Jeg synes det var fint. Jeg synes jeg hadde lyst til å si det, og så tenkte jeg kanskje at seeren synes det var ordentlig å se at dette er noe som kommer litt innifra, da, interessen min for dette her. At det ikke bare en sånn kynisk TV, men det jeg bryr meg om disse tingene fordi jeg har fått det med morsmelken, eller farsmelken, da. Som en litt annen type melk som ikke så koselig å snakke om. Han var førsteamanuensis, så du ble komiker. Hva synes han om det? Han var veldig opptatt av om jeg skulle få fast jobb i NRK. Det var det han var opptatt av alltid, ja. Ja vel, fint program, men har du fått tilbud om fast jobb? Det var alltid han spurte om. Han var veldig stolt og veldig fornøyd, altså. Så han var en klok mann som skjønte at nye tider, nye yrker, nye karrierer, så han støttet meg alltid veldig. Du har lært mye om? Ja, jeg har lært mye om naturen og sånn, og så har jeg lært å være tolerant mot andre mennesker. Faren min var veldig tolerant og åpent menneske, så dømte nesten aldri noen nord og ned. Han sa alltid sånn, nei, han virker kanskje litt sur, men han nok mer usikker, så det har jeg lært han.